Vi skulle altså da ja, vi skulle lage sånn åker med sugar canes, for Torbjørn hadde vist funnet det. Men den midt på natta kanskje vi kunne tatt oss en liten snus. Yeah. Kom så, faen. Oi, Enderman. Kom på Enderman. Ja, jeg går og fuck opp med Enderman. Kom igjen. Ja, vi tar den. Kom igjen nå. Oi. To slag. Ikke ta alle tingene mine, da. Hva er han av? Jeg vet ikke, jeg hører bare lyden av, ass. Det var meg han skulle ta nå, så jeg er litt sånn... Var litt panikk. Yeah. Nei, han forsvant. Kan jeg få sverdet mitt tilbake? Jeg har det ikke. Det var vel det? Det var noe annet. Wow! Nå, her er han! Åh, jeg døde hvis han går ut i vannet! Gå ut i vannet! Helvete! For hvis han går ut i vannet, etter deg, og treffer vannet, så forsvinner han, så blir han nøytral etterpå. Ja, jeg hørte han. Der er han! Nei. Jeg har noen mat, for jeg regenererer ikke noe helse. Takk så. Ja, så god. Jeg går og tar den der... ...sleimen der, den. Jeg må bare, jeg står i vatten til jeg har tofodlige hjerter igjen. Tilfellet han kommer tilbake. Der var han. Der er han jo. Nei, ser han. Han er med David nå. Nå tror jeg... Ja, jeg ser han. Ja, prøv å gi han et slag til. Han skal ikke ta meg lenger nå. Ja, enda på. Jeg fikk han. Skal vi se, jeg må ha noe mat faktisk. Om du har mer mat inni... Jeg har nok til ett brød på meg, men jeg har ikke lagt brød. Ja, jeg har to hjerter. Skal bare hente papir, jeg. Eller? Så ser du lager brød. Tre sånne vetegreier på bånd. Er det kokt dette her? Ja. Jeg hører deg ikke, Håvard. Der var du. Nå skal jeg snakke litt nærmere mikken. Det er mye kyr også her som trenger mat. Vi slakter noen. Kyr? Ja, slakt i deg. Ja, men, nei, ikke slakt i deg. La oss lokke med deg i sånn to stykker, så kan vi lage innhengning til. Så kan vi ha ja, dem. Ja, ok. For da slipper vi å springe. Jeg kan bare bytte litt med grisene inntil videre, kan vi ikke det? Hæ? Bytte de sammen med grisene. Ja. Det er bare en gris. Ja, det er en gris. Vi kan liksom godt slakte dem, for du får jo både mat og lær av. Ja. Så har vi bare en gris. Ikke slakt den grisen, da. Nei. Jeg har jo jobb med... Jeg skal ta med sugarcane først. Nå har jeg 17 sugarcane, så det er jo nok til å starte opp den nå, er det ikke det? Sugarcane, ja. Ja. Hvor mange er det? 7? Jeg har 17. Ok. Men jeg vet ikke om jeg går an å lokke kyr med seg over vann. Ja, eller? Det går okay. An. Nå har jeg et par etter meg. Eller med meg. 4 stykk. Nei vel. Vi skulle hatt noe flere i kiste, så vi fikk litt system på dette her. Ja. Må se, hvor er det du igjen da, Torbjørn? Jeg er på vei over dammen med kyr, 3 stykker her nå. Det var jævlig sleim, sa jeg, faen. Er det noen griser, men du har gullrøter til deg. Håvard, hvis du blir med meg, så ser vi om vi finner... ...ut av tisper som skal bo i sumpene her. Yeah. Jeg hører deg ikke, Håvard, på mikrofonen, altså. Forresten, sånn hacks, hvis du finner hytta til henne, så har hun en workbench og en cauldron. Ja vel. By the way, så ta med de hvis du finner. Ja.
Det er rivende hele huset, men så tar vi alt. Rivende hele huset, ja. Det tok litt tid hvor jeg tok den. Ja. Stakkars kvinnfolk, herregud. Ja, men du skal myrde den, skal du ikke? Ja, ja, men. Det er sånn jeg kommer med på besøk. Ja. Jeg kommer med på besøk og river ned hele huset, og så går vi. Party! Hva skjer nå? Du fortsatt er ganske lave. Nå skal vi hjelpe meg å åpne innhegningen her. Nå da? Kommer. Kan ikke gjøre det selv. Eller du vil fortsatt ligge da? Jo, men da må jeg legge vekk veten, tror jeg da. Nei, du må ikke da. Nei, ok. Men bare gå inn. Hva, skal vi ha noen sauer også, eller? Mister jeg? Å, kom an, kom an. Nei, ta så gå bort til det. Du må ikke gå for langt unna, så tar du bare og så bytter ut til noe annet. Og så bytter du, så venter du 2 sekunder, og så bytter du tilbake. Ok. Ok, jeg kan ta den her. Ja, ta med han du, så får jeg disse her, Torin. Jeg trenger jo egentlig bare 2, da. Jo, jo, men går 3 ganger, så går det kanskje litt raskere, eller et eller annet. For de får bare 1 unge, og så kan... Ja, men du kan jo bare pare 2 og 2. Om jo, jo. Gangen, så går det så lang tid, så den 3. ble jo brugelig uansett. Er sånn. Jo, men når du får plutselig 1 unge... Bare skiv de inn, de fatter ikke hvordan jeg går inn her, de. Eller jeg kan ta de med over her, over kanten, sånn. Ja, det er sånn jeg går med grisen. Men de skal kunne gå. Kom, sauer. Se. Det kommer nok 2 sauer her, jeg nå. Oi, nå holdt gris på å stikke av. Sauer kan summa, kan ikke det? Jo da. Sånn har vi 3 kyr. Har du ikke mat? Nei. Jeg kan para de. 2 av de. Hva skjønn det er, sånn er ikke så mye å si. Jeg tror ikke... Akkurat som snigler, vet du. Ja. Jeg tror ikke de har noe skjønn disse her, egentlig. Jo. Skal vi plante litt... er det bare å plassere de på... Nei. Du må ha et spesielt mønster. Ok. Ja, du kan bare få de, du, så får du vise. Jeg står midt i åkeren. Ja, men ikke der. Vi skal ha en... Nei, vi har en egen plass. Ok. Ja, det skal være et spesielt mønster som jeg ikke... Jeg legger de bare kister i, så får du ha, ja. Jeg bare hider på meg. Eller et eller annet. Du vet, du kan ta liksom en hel... Nei, det vet jeg ikke. Hvor skal vi ha den sugarcane-tingen da? Har vi sauer forresten med? Nei. Nei. Lager en bak hus, så går det greit. Ja. Jeg har en øks, jeg. De hadde jeg ikke før, men sikkert Håvard sin. Det er sikkert min. Åja. Men jeg har laget en ny, så det... Ok, da er det en øks som min nå. Noen som har en mening om hvor... Dere hører Håvard dere, eller? Nei. Jeg hører at han snakker, men jeg hører ikke hva han sier. Håvard, sier noe. Hallo? Har ikke noe hørt deg, jeg. Det er noe annet, men det er noe greit nok. Faen, smøkker, kom her. Hybrid, har du lyst til å være med og lage en... Nei. Nei, ok. Jeg har lyst til å lage kompass, jeg og kart. Det er det jeg tenkte. Det er kompass inne i hytta. Åja, ja, stemmer, men kart da. Jeg må ha litt papir. Ja, jeg skal produsere papir. Så... Jeg vet du skal det, men jeg gidder ikke vente på det. Nå finner jeg enda mer sugarcane, så bare får jeg lage papir med en gang. Ja, ja. Riktig. Jeg kom med det sauer her, jeg nå. Det var gud. Sam. Jeg skal faen ha et kart. Eller, hvordan er det? Jeg skal ikke banne i dette her. Sorry. Hæ? Kan du si F-ordet, kan vi ikke det? Hva da? F-ordet. Faen! Ja. Jeg har jo bannet tidligere andre episoderne, så... Ja, ok. Vi gir faen. Hvis vi får kjeft av sinte foreldre for at ungene da som griner, så skal jeg... Det er jo ganske mange unger som spiller Minecraft, men jeg... Da legger vi bare inn et sånt dyr oppmerksom på at dette programmet... Nei, altså, henter og sender jeg privat mail til foreldre og sier at de må bare dra til ungen og sier at de må skjerpe seg og vokse opp. Tåler det litt. Om det er noen som har lyst til å ta og holde vekk disse dyrene... Nei, det er hvis jeg gjør bare sånn som dere gjorde, ja. Jeg tror det er smartere, det. Må se, skal vi ha hytter som sentrum i kartet? Jeg lager kart nå, jeg. Da mangler jeg en sau, jeg har vel en grunn. Der var det en. Hytta er sentrum. Ja, shit.
Sånn, jeg har kart. Hvordan faen? Empty map? Er det ikke bare å se på den? Er det oppdatert det? Nei, du må ta den med deg, og så må du gå ut, og så må du høyreklikke på den der du vil ha den. Ok. Ja, skal vi ikke bare ha hytta som sentrum, da? Er ikke det greit? Jo. Men det ble ikke sentrum. Jeg står og ser... Nei, men det er for deg med sånne chunks. Ok, det føler du chunks, ja, men da har du ingenting å si. Og så må du legge på mer papir for å få større. Sant? Ja, du, er det ganske nærme. Jeg tror du legger... Ja, papir, ja. Dette kartet viser ikke noe jeg ikke visste, for det er sånn. Det... Små pinneegninger, Håvard. Så følger du litt, okay. Lisa. Jeg har i hvert fall begynnelsen på kart. Så tar den og den, jeg. Par med de. Ta så prøv å ta mikrofonen nærmere deg selv opp, sier om du... Han står der som jeg hadde han i går. Merkelig at jeg ikke skal høre deg nå, da. Ja, men da er det jo et eller annet som fucker jeg her! Det er litt tekniske problemer i dag. Du har et mikrofon på i det hele tatt. Er det den, da? Nå hører jeg deg. Ja, nå er den på, ja. Nå er det fel. Det kom denne helvedes datamikrofonen. Åja, jeg ser det. Svett. Så det var jo Håvard, ja. Hei, hei. Ja, hei, hei. Hei. Nei, nå... Ja, nå er det jo kveld også her, Anne. Skal vi ta oss og gå og henge oss, sånn si? Hva skulle legge oss inn her? Jeg er på ekspedisjonen, men jeg kommer sånn at jeg kan. Jeg bedriver agronomi. Agronomi, ja. Ja. Ja, det er flott. Jeg tror vi trenger flere. Har vi noen mer kister? Ja, skal vi sette opp noen mer kister, kanskje? Vi skulle kanskje bygge litt på det huset her. Eller et eller annet, ikke? Vi skulle lage et rom nede i gruvegangen, som er masse kister lager. Hvis vi har en spade... Vi trenger ikke bygge opp, men kan jo lage kjeller også. Jeg har en spade, ja. Jeg også. Så bare stige ned, liksom. Ja. Ja. Ta så grav, I don't know, 5. Hvor mange er vi nå? 1, 2, 3, 4, 5... Jeg fant ørken, faktisk. Ja, men det er bra. Ja, det er alltid positivt. Er det masse sand? Det er en brønn her også, det er sikkert til Stiffigus. Da er det til Stiffigus i nærheten. Seren Lundsby, hva er koordinatene dine? Nå er jeg på minus 100, 430. Det er vann her da, men til øst for meg. Det vil si altså mot 0. Okay, så, ok, X er minus 100. Ja, men nei, ja, ørken er på cirka 0, begynner den. Også Z er pluss 400. Jeg har da et hjørne på ørken, liksom. Hvor er du nå, akkurat nå? Akkurat nå er jeg på 460, nei, altså minus 100, og pluss 470 er jeg nå. Ja, vent litt, jeg må. Det er noen som prøver å bryte seg inn på åkeren. Og vi har ikke... Nå har de ødelagt. Ståldør med tingen. Ja. Men, var det noen som lagde stia til oss, som kom oss opp herifra? Eller var det bare, bare noen som foreslo det, og så bare stekte jeg av? Jeg foreslo det. Ja. Ok, så Torbjørn, de koordinatene dine, det var altså minus 100? Minus 60 nå, så 64. Jeg ser en zombie med gullrustning, han dropper ikke den hvis jeg dreier den, Jørgen. Maybe. Jeg dreier den ikke, så. Hva er geten der vi har? Ja, får du opp. Nei, ingenting. Ok, så da springer... Det var minus 100, og hva for noe? Cirka 0 er jeg på nå snart, men Z er 450, cirka. Så finner du ørken. Men nå var det litt mer skjelettere faenskapet, så jeg tror jeg kommer tilbake til dere. Ja, gjerne hjelper å få oss opp her, Anne. Men hvor du så den landsbyen, trodde du? Nei, jeg har ikke sittet den enda, men det er en brønn her, så han finnes en plass i ørken her. Men det kan vi ta på dagtid. Det var jækla langt ned i hjemme. Her er et skjelett med sånn toga ting. Men altså, dere sitter fast ned, kanskje bare bygger dere opp da? Nei, men da ødelegger det jo alt. Ok, jeg stikker ned for noe. Oi, ok. Du skal ikke hjelpe deg du heller, altså.
Nei, men jeg må komme inn hjem. Nei, dere, de er jo faen! Faen også. Det er bare ban her, tror jeg. Neida, jeg er på vei, jeg er på vei. Jeg er opptatt med å forsvare livet. Skal vi bygge her? Her er det Kål. Hva, der var det, unge? Kåtel? Kåtel, ja. Ja. Blir det å kose dere ned i kjellene, jeg springer ut og blir murer. Ja, ja, ja. Ja, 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 det er godt. Jeg har faktisk satt opp sånn julelys her i dag. Det er så fabelig sånn rave party her inne. Se her. Det var da jo intense mengder. Ja. Men det er noen som har maltrakteret skjelettet forbi, eller er det Dag? Nei, nei, nei. Jeg må ikke si noe. Nei. Nei. Jeg ser hvor langt ned, hvor dypt har dere gått. Jeg trenger i hvert fall en, som så, som er kommet opp her igjen. Jeg trenger en, 1, 2, 3, 4, 5, ja, 6, 7 stier, i hvert fall. Det gir meg 10 stier, så skal det være godt. Ja. Nå er jeg også hytter snart. Som tar, så tar ned dette golvet her, han i taket igjen. Sånn. Nei. Mm. Jeg tar så, tar det ned. Ja. Lager du stiger, David? Hæ? Du lager stiger? Ja. Ja. Du bare hoppte ned, du? Ja. Jævla, okay. Men har du stiger, eller skal jeg lage? Jeg trenger litt mer stiger, ja. Skal vi ta utvia med... Hvor mange som er utvia? 5? Har vi tom for 3 nå? Nei, åja, jeg har det. Ok. Ok, hvis du, ok. 5. Du klarer ikke å hive, kaste det opp til meg. Ikke. Ok, sånn, og så bare... skal vi se. Her kommer det. Faen. Ok. Sånn. Fikk du tak i det? Begynner du inn og steller ut, Astrid? Altså. Brilliant. Du, hva er du, ja? Jeg har noe tau her, kanskje. Sånn. Oi. Sånn, nå skal jeg... Nå er det stiget helt opp. Ja, men det er bra. Jeg utvider kartet, takk jeg. Ja. Ok, men jeg har en idé. Vi kan utvide kjelleren på natta, så kan vi bruke dagen til å liksom ekspandere ut av. Ja, gjerne det. Jeg får vekk dette her, Jeffa. Ja. Får vekk. Faen! Men altså, det er ikke så veldig classy å ha grasgolv, er det det? Jo. Nei, det er jo ikke huset så jævla flott heller, men... Det er jo natt, David. Ja. Jeg må se, jeg vil utgjøre litt den veien også, jeg. Cool. Enda, men? Å nei, hva er det varfor? Jeg ser. Det er bare meg. Ja, men det står når du legger deg, så står det ting som har skjedd på lenge siden. Jeg trodde det skjedde nettopp. Ja. Enda. Hva er du nede i der igjen, du? Ja. Hva, alle har lagt seg nå? Nei, bare meg. Det er sent, da. Nei, jeg trodde det at vi skulle... Gå ned og holde helvede. Ja. Hva er det man trenger for å lage klokke? Du trenger masse tannhjul. Og så trenger du viserer. Batteri trenger du. Du må ha god visdom, eller viten om hvordan klokker generelt fungerer. Jeg vil egentlig anbefale urmaker, altså, hvis du skal lage klokke. Ok, kan vi spørre noe? Hvordan lager man klokke? Jeg forklarte jo noe! Inn i Minecraft. Hva skal vi gjøre nede her, da? Det er, skal vi se. Hva er det her? Du trenger 4 gull. Fire gull? 4 gull, ja. 4 gull. 4 gull. 4 gull og en redstone, tror jeg. Ja. Åh. Men jeg skal hive ifra min, ok? Vi har 3 gull. Det er perfekt. Ja. Men vi skal ikke legge oss, altså. Vi skal bare vente til det blir dag. Nei, ja, jeg og... Ja, det er jo snart dag nå. Ja. Så går jeg og... Daue i arken, jeg. Da så gjør det du. Ser på masse du. Kan jeg filme deg? Yeah! Yeah! Hva som skjer ute?
Nei, det bare... Altså, ro dere her. Ned! Slapp. Hva er det vi skal ha inne her da? Ingenting, bare... Jeg bare hiver fra meg søppel her, jeg. Vent for meg da. Jeg kan ikke stoppe han og få skjeletter etter meg. Hvorfor går ikke låk igjen, egentlig? Ja, men jeg kan ta det, jeg. Jeg står og holder på. Åja! Her, ja. Hvis vi skal ta så lager meg en... Faen, jeg skal bruke kartet med meg, jeg hadde fått utvidet det litt. Nei, må du ha det med for at det skal funke? Ja, altså når du har utvidet, når du liksom har lagt på et lag, så må du bevege deg og... Gress og bare plukke, så får du frø. Hæ? Hvis du ser høyt gress, så tar du bare plukker det, så får du kanskje frø og sånt til åkeren. Ja, ja, ja. Får vi. Hva vei sprang det? Sånn generelt øst, litt grann sør. Så på debug-screen så ser du ikke hva vei du peger. Ja. Generelt øst, ja. Generelt øst, ja. Mm. Du vil til Østland, altså. Ja. Ja. Du vil til Midtøsten og... ...og sprenger meg. Kanskje her er noe fin ørken. Jeg ser deg langt bort i gokk. Sjo det. Og her er jo et år. Her er jo enda mer sånn... Sukkerrøer. Eller sukkerroe, som det heter. Riktig. Bare plukk de ned. Men skal vi ta med masse sand, for da kan vi lage... Glas. Blant annet. Nei, skal vi gå og utforske litt, tenker du, Håvard? Ja, skal vi ikke det? Hvordan skal vi finne ut av Tispo? Vi graver litt lenger ned her en eller annen gang, så har vi finnet flere årer av et eller annet slag. Her er det jungel og... Og snø. Ja. Herregud, for et bråk i hvert fall frem der, da. Åh! Oh! Hvor du så den... Spektakel av en annen dimensjon. Ja. Her er den bønnen vi har gått forbi. Ok. Og så jævlig fatting her, Anne. Ja. Men det er ikke... Det er bare en linørken at det her vi burde ha sittet nå, trodde jeg. Hvis det er nødt til å være en sånn by inni her. Ja, ikke nødt til å være en by inni der. Ja, ok. Men hvis du ser en brunn... Jeg tror ikke det er bare ørken de er i heller. Jeg tror det kan være i andre byer. Nei, men det virker definitivt som det vanligste i ørken i hvert fall. Jeg har nesten bare litt i ørken. Jo, men hvis det er enten i sånn... Sånn plains... Plains, ja, eller ørken, det er det eneste. Så jeg vet. Det må være ørken plains også, bare veien. For det her er sånn hill, tenker jeg. Desert Vale. Det må være Desert Plains, tror jeg. Åja, det er feil type ørken. Det er for mye fjell, måtte jeg se. Vi skal ikke sjekke ut jungelen, så vi finner tempel. Er ikke det farlig, da? Ja, altså, det er jo sånne ting som skyder pirer på deg og sånn, men det... Ja. Det er litt forsiktig. Yeah. Nei, men med det så tror jeg vi avslutter denne episoden. Den ble faktisk litt lengre enn... Det svarte, men du kan... Thank you.